Anvendt statistikk. Appendix B, kombinatorikk. Vi skal i denne videoen se på noen enkle telleregler. Vi skal først se på noe vi kaller induksjonsprinsippet og forklare hva det er. Deretter skal vi snakke om komplementsetninger, som er en setning som ofte brukes i slike sammenhenger i forbindelse med kombinatorikk. Så skal vi se på to telleregler, det vi kaller telleregel nummer 1 og telleregel nummer 2. La oss starte med å spørre spørsmålet, hvor mange tall er det mellom 1 og 10? Da kan strategien være å bare telle med fingrene, og da finner vi at svaret på det er 10. Så kan vi spørre spørsmålet, hvor mange tall er det mellom tallet 1 og det kjempestore tallet der? Jo, da kan vi si i likhet med fra 1 til 10 at det er det samme store tallet der nå. Og det er riktig, men det kan være vanskelig å være helt sikker på at vi har rett, og vi ønsker også å ha en formalisme som gjør at selv om det er en litt triviell regel til synelatende, så ønsker vi å ha en formalisme rundt dette der, fordi at det her med kombinatorikk blir veldig fort veldig komplisert. Så vår strategi er følgende. Vi foreslår en generell telleregel som vi kan bruke generelt på dette telleproblemet. Og punkt 2, vi skal bevise at denne telleregelen er korrekt. Vi starter med å foreslå en telleregel for problemet vårt, og deretter så beviser vi formlene ved hjelp av det såkalte induksjonsprinsippet. Men la oss først ta det vi kaller telleregel 1. Setning. Telleregel 1. Den sier at antall tall mellom 1 og Nils er Nils, der n da er da element i en del, er et naturlig tall. Så antall elementer mellom 1 og 10 er 10, og antall element mellom 1 og det kjempestore tallet vi så på i stad er det kjempestore tallet. Det er kanskje intuitivt, og det er greit, så spørsmålet da, hvorfor trenger vi all den formalismen? Jo, som nevnt, vi trenger det fordi at det blir fort veldig komplisert, så vi må ha grunnprinsippene klar. For å bevise setninger i kombinatorikk brukes ofte såkalte induksjonsprinsippet, så la oss presentere det. Induksjonsprinsippet. La Sn være en formel hvor n er et vilkårlig naturlig tall. Hvis vi kan vise at først steg 1, S av 1 er sann, og som da kalles grunntilfelle, og steg 2, at dersom Sn er sann for en vilkårlig n, så vil dette implisere at Sn pluss 1 er sann for alle n. Og det kalles det induksjonssteget, og det er det vanskelige steget. Og hvis disse to her er på plass, da sier vi at induksjonsprinsippet at Sn er sann for alle n. La meg bare si litt om hvorfor at dette her gjør jobben. Jo, for da kan vi si at hvis vi bare tester at S av 1 er sann, hvis den er riktig, så impliserer også steg 2 her at jo, da vet vi at S 1 pluss 1, som er da lik S av 2, er riktig. Det er da induksjonssteget som sier. Jo, men hvis vi vet da at S 2 er riktig, så kan vi igjen bruke induksjonssteget og si at det impliserer at S av 2 pluss 1, som da er likt S av 3, er riktig. Og når vi har etablert at S av 3 er riktig, så kan vi igjen bruke induksjonssteget og slik fortsette å, fra steg til steg, og da har vi at formelen gjelder for alle n. Så det betyr at de to stegene her må være på plass, og hvis de er det, begge stegene, både grunnsteget og induksjonssteget, er på plass, da har vi faktisk bevist den formelen her for alle n. Bevis. Det vi ønsker å gjøre nå er å bevise, altså en telleregel, at antall element, eller antall tall mellom 1 og n er n. Antall tall mellom 1 og n er n. Så det er denne telleregelen her, telleregel 1, telleregel 1, som vi nå skal bevise ved hjelp av induksjonssteget. Så la oss gå i gang. Vi definerer at vi har S av n er da
antall tall mellom 1 og n, det er da n. Så det er denne telleregelen her vi ønsker å bevise. Så det er liksom startpunktet. Så ser vi på grunntilfellet, altså det første steget i induksjonsbeviset. Da ser vi at s av 1, det er da antall tall mellom 1 og 1. Det er jo da 1, så det er på en måte vet vi. Det er på en måte litt trivielt tilfelle, men da har vi startpunktet. Så kommer det vanskelige og litt store steget, nemlig induksjonssteget. Anta at Sn er sann. Så vi antar da at S Nils for en generell Nils er sann, og da er vår jobb nå i induksjonssteget å vise at det er riktig også for Nils pluss 1. Så vi antar at S av Nils er antall element mellom 1 og n, det er n. Så vi antar at dette er riktig. Da må vi også vise at Sn pluss 1 er sann. Jo, men Sn pluss 1, det er da antall element mellom 1 og n pluss 1, og det er da n. La meg forklare hvorfor vi kan se på det på denne måten her. Vi kan nå døpe om også at vi kaller den der for Marius. Slik at da skriver vi at den her er S av Marius. Det er da, sånn som det står her, antall tall mellom 1 og Marius. Sånn som dette her, er Marius. For det vet vi jo her nå, fordi at vi har antatt at den her er sann. Men det er jo ingen, det her gjelder jo for alle, heter symbolet der. Så det gjelder jo for alle N. Så spesielt så kan jeg velge at Nilsen min her er et annet steg, eller den Nilsen min her er Marius, der Marius er per definisjon n pluss 1. Så om det står 1 her, eller om det står m her, eller Marius pluss 1, da slår den her inn uansett. Så det her virker litt vanskelig og sikkert litt abstrakt første gangen, men da har vi... Det her er nesten som vi kan også se på det som et variabelskifte. Og vi ser det at siden den der gjelder, så ser vi også i dette tilfellet at da gjelder også n pluss 1 i det tilfellet her. Med andre ord, via induksjonsprinsippet så konkluderer vi med da at S av n er korrekt. Det betyr vi har brukt nå induksjonsbeviset for å bevise telleregel 1. Altså telleregel 1, regel 1 som er altså den her, er nå bevist via induksjonsprinsippet. Så en kommentar. Det er sunt å ha sett minst ett induksjonsbevis i livet sitt, slik at du vet hva det dreier seg om, slik at du kan bli med i diskusjoner og forstå hva induksjonsprinsippet er hvis noen tar det opp, og det trenger vi også i statistikk, både direkte og indirekte. Kommentar 2. Vi kommer kun til å henvise til induksjonsbeviset når dette ville ha blitt brukt som bevismetodikk. For dette her er ikke et kurs i matematikk og induksjonsbevis, men det er likevel viktig å skjønne dette her. For å få litt av bakgrunnen når vi nå skal gå i gang med kombinatorikk, som generelt er ganske vanskelig, så det er viktig å ikke slurve med å forstå det fundamentale og det grunnleggende, selv om det i noen tilfeller kan virke litt abstrakt. Ny kommentar. Telleregel 1. Så hvis vi har at n er et kjempestort tall, da sier telleregel 1 at antall tall mellom 1 og dette store tallet n, det er dette store tallet n her nå. Ja, greit, enig, det stemmer med intuisjon, men nå har vi også formalisert det, og i samme slengen også introdusert induksjonsbeviset, så det er mye god og viktig kunnskap og læring i det vi har gjort i denne videoen her så langt. Ny kommentar. Hvorfor så mye formalisme for åpenbare telleregler? Telling er faktisk særdeles vanskelig, og da er det viktig at vi har grunnprinsippene klare, slik at grunnfjellet står støtt. La oss ta et eksempel, og se på det her med deling på 3. Hvor mange tall er det mellom 1 og 100 som er delelig med 3? Det er spørsmålet.
svar. Vi nå bare tar og viser det på denne måten her, og så formaliserer vi det. Jo, det første tallet som er delelig med 3, det er jo 3 selv, og hvis vi deler 3 på 3, så får vi 1. Det neste tallet som er delelig på 3 er 6, for det 6 delt på 3 er 2. Og det neste tallet som deler på 3 er da 9, som da blir 3, og så videre. Og så hvis vi fortsetter sånn som dette, så ser vi da at det er 33 tall mellom 0 og 100, som er delelig med 3. Så her har vi gjort det bare steg for steg, men nå skal vi bare prøve å formalisere litt resultatet der, og sette det inn i det rammeverket som vi har lært, for når vi i neste omgang skal spørre et nytt spørsmål, så skal vi vise dere at det er en del gevinst i å ha denne formalismen. Så vi starter med å definere utfallsrommet. Det utfallsrommet er jo da alle tall mellom 0 og 100, som er da i dette tilfellet 1, 2, 3 og så videre, opp til 100. Så ser vi på en delmengde. Så det er ikke alle tall her nå som er delelig på 3, men vi ser på den delmengden av alle tall fra 0 til 100. Altså delmengden D, som er alle n i det utfallsrommet her, slik at det er delelig på 3. Så det her er på en måte restriksjon eller kravet vi har. Så det her er en delmengde av den større mengden utfallsrommet. Da er kardinaliteten til den delmengden D, det er da 33. Så det vi har gjort her er bare en formalisme av det vi innså her nå ved å gå og se på tall for tall. Men som sagt, det her er veldig gunstig å ha når vi nå i neste omgang skal spørre et nytt spørsmål, nemlig: hvor mange tall mellom 0 og 100 er ikke delelig med 3? Svar. Jo, siden utfallsrommet kan skrives sånn som dette her, og la meg da si hvorfor det kan gjøre det. Jo, la oss se på utfallsrommet som et sånt Venn-diagram, og så sier vi at den delmengden D kan for eksempel være den der, som er den grønne rundingen her. Men da ser vi også at det som ikke er en del av den delmengden her, som vi kan kalle det D-bar, det er jo da alt det andre, altså alt det andre innenfor omega, men samtidig utenfor den grønne Davin. Så David, ja, den skal være blå da. Så den David not der, det er det som er utenfor. Og da ser vi at den er akkurat ikke overlappe, så da ser vi at utfallsrommet omega, det er da den grønne, og så kan vi si her nå at det der er da union, som vi også kan kalle som eller det blå delen. Og summen av det grønne og det blå arealet utgjør da det totale arealet, eller totale utfallsrommet omega. Og dermed, på grunn av det her, så kan vi da ta kardinaliteten på begge sider her nå. Men når vi tar kardinaliteten, altså tar antall element, så vet vi da at når det der er eller, og dem der er såkalt disjunkt, altså at de overlapper akkurat ikke, altså om du vil, perfekt ikke overlapping, akkurat sånn som puslespill. Puslespill, de overlapper akkurat ikke, og de er på en måte en perfekt ikke overlapping. Da ser vi at den eller her, den blir da en pluss, og vi kan se på det bare som en digresjon, at det her er da den spesielle addisjonssetningen, for at union eller, da kan vi da assosiere med pluss. Så det å ta sånne to strek på begge sider, da er det her en mengde, men når vi tar strek på begge sider, så går vi da over til tall. Så det her er et tall, altså antall element, mens det som står her oppe, før vi tar strek på begge sider, før vi tar kardinaliteten, er en mengde. Så dette her er en type matematisk objekt, og dette her er en helt annen type matematisk objekt. Og da ser vi, på grunn av den der, så kan vi da bare flytte den karen der over dit nå, og si da at ok, da er dette ekvivalent med kardinaliteten til omega minus kardinaliteten til David, det er da kardinaliteten til David not.
Så det er da bare å, som sagt, flytte den karen her over på andre siden. Og det er det vi nettopp har gjort her, slik at vi har fått David bar, eller David not om du vil, alene. Og det er nettopp det de spør etter her nå. Det er da, dette her er tekst, og det her er da matte. Så det er kardinaliteten til David not som oppgaven spør om her. Og da ser vi at vi har en fordel med å bruke formalisme, fordi at da vet vi at kardinaliteten til utfallsrommet omega, den er jo 100 elementer nå, så den er 100. Og vi vet at kardinaliteten til David not, det er David, altså til delmengden D, det fant vi jo i forrige, det fant vi jo i forrige slide. Så den der er 33, og den der er 100. Med andre ord, da setter vi bare inn tallene, og får 100 minus 33, som er da 67. Så legg merke til litt hvordan vi løser sånne oppgaver. Vi skriver først opp den der, som er på en måte enkel å forstå hvis vi ser det tegne opp et Venn-diagram, sånn som dette her. D her, og D not, og omega. Så ser du at vi tar bare kardinaliteten på begge sider av den ligningen her. Og så bare snur vi om på ligningen og flytter den på andre siden. Med andre ord, vi får det not alene. Slik at vi tar og regner på bokstaver så lenge vi kan. Og til det bittere end, så setter vi inn tall. Det er en sånn generell metode vi bruker gjennom det hele kurset her. Og for så vidt både i matte og statistikk, og også andre kurs som bruker matematikk mye, så regner vi på, som regel på bokstaver så lenge vi kan. Altså, antall tall mellom 1 og 100 som ikke er delt med 3, er 67. Og det kan vi da prøve å illustrere da, på denne måten, er at her har vi da utfallsrommet. Omega, det er da bare hele den boksen der. Så har vi da delmengden D, som er alle tallene som er delelige med 3. Det er jo da 3, 9, 3, 6, 9, 12, 15 og så videre. 96, og det siste tallet er 99. Og alle andre tall, med andre ord da 1, 2, 4, 5 og så videre, det er alle de andre tallene fra 1 til 100 som ikke er delelige med 3. Og de da kommer i den delen her av Venn-diagrammet. Så det er viktig å prøve å visualisere seg dette her nå, i et Venn-diagram, for da blir det litt enklere å forstå. La oss utifra det vi nå sa på forrige slide, formulere komplementærsetninger, som sier at hvis et utfallsrom omega har Nils antall element, og at S er en del av delmengde med K-element, så ser vi at dette her kalles da, altså S-not, er da bare differansen mellom de to, og det er det da vi kaller komplementærsetninger. Så en kommentar. Komplementærsetninger, i det dagligdagse, så er det, kan vi assosiere det med ordet ikke. Altså, da for eksempel S not er ikke S, eller D not, eller ikke D. Hvis vi har en situasjon hvor vi ikke har en gitt egenskap, for eksempel da ikke deler med 3, da bruker vi gjerne komplementærsetninger. Så det kalles også negasjon. Så hvis vi skal finne det ene, eller det ene not, så er komplementærsetninger en retning vi kan tenke på. Dette kommer av at komplementet til en mengde består av alle elementene som ikke er med i mengden, sånn som vi visualiserte i et Venn-diagram. Og la oss gjøre det her nå en gang til og visualisere litt den komplementærsetningen, der vi har et utfallsrom med n antall element. Vi har da en delmengde, sånn som dette her. Og den delmengden, den har da k-element. Ja, men da kan vi se for oss at s-not er da Nils minus k-element. Og da ser vi at per konstruksjon så er det jo sånn at s-not, altså antall element i s-not pluss antall element i s, det er jo lik den s-en her, den er jo da lik n minus k, altså så kan vi kalle da den her da, for eksempel, den her for
sånn som dette, og så plusser vi på k der nå, for den har k. Og da ser vi at den og den stryk, slik at summen av disse to her nå, det utgjør da n som er det totale antallet. Så da ser vi at komplementsetninga er riktig, og den er også sånn per konstruksjon da, at det er, summeres opp til å være n antall element totalt. Så det her er en Venn-diagram-visualisering av den komplementsetninga vi hadde ved forrige slide, som sier det at S bar not er lik kardinaliteten til utfallsrommet minus kardinaliteten til S. Så denne er bare en alternativ form å skrive følgende ting på, at kardinaliteten til hele utfallsrommet kan deles opp i kardinaliteten til S pluss kardinaliteten til S not. Så om du skriver det på denne formen her, la oss kalle det form 2, eller om du skriver det på form 1, det er ekvivalent, det er akkurat like bra. Så den og den er akkurat likeverdige og like gode måter å skrive et og samme utsagn på. Kommentar. I kombinatorikk kan det ofte være enklere å telle antall element som ikke oppfyller en egenskap. Man bør derfor alltid vurdere å bruke komplementsetningen for å se om man kan telle antall element i mengden på en enklere måte. Så det kan hende at det er kortere å gå ene veien enn andre veien, og det skal vi faktisk se noen eksempel på i løpet av dette kurset her. Så la oss nå komme frem til telleregel nummer 2, som er litt mer kompleks. Den sier at antall element mellom Christian og Nils er Nils minus Christian pluss 1. Så den der pluss 1 der er såkalt n-effekten her, så la oss se litt på det der, slik at vi får en intuisjon for det. La oss se nå her at vi ser på tall fra 1 til n. Altså i sted så vi fra tall fra 1 til 100, og her nå abstraherer vi litt og ser på tall fra 1 til Nils. Altså den totale kardinaliteten er fra er Nils antall element i det totale utfallsrommet omega. Så tør vi å splitte den i to, og det har vi alltid lov å gjøre. Og si at okay, vi ser på den første Christian minus 1 antall elementene, så kardinaliteten da, til den første elementene er da Christian minus 1, fordi at vi bestemmer oss bare for å se på de Christian minus 1 første leddene. Jo, men da vet vi jo at de neste leddene her nå, det er jo fra Christian og opp til Nils. Og da ser vi at det her må være Christian minus 1 pluss 1. Hvorfor det? Jo, la oss se på følgende. Da bruker vi igjen da egentlig bare at det antall kardinaliteten til utfallsrommet, det er kardinaliteten til S pluss kardinaliteten til S not. Ok, og det vi da ønsker å finne, denne, altså den karen der. Så det er denne karen vi ønsker å finne. Jo, men hvis det er den vi ønsker å finne, så setter vi jo bare den der på andre siden. Når vi gjør det, setter vi bare en strek her. Og når vi gjør det, så ser vi at da blir den der for seg selv. Da blir den S sånn. Og så er det den der på andre siden. Skal vi se. Kardinaliteten til omega. Og så, når vi da setter den her med streket over, den S not over dit, da blir det minus S, sånn som dette. Og nå kan vi begynne å sette inn, for vi vet jo at den var jo enkel å kardinaliteten til hele utfallsrommet var jo Nils, det var den karen der. Og så er det minus, og så tar vi kardinaliteten av skal vi se. Det er sånn det skal være der nå. Jeg glemte den streken der. Jo, men så vet vi også at kardinaliteten til den karen der, det er jo, hvis vi ser her, det er jo k-1, for den var enkel å få med seg, for da kan vi bruke den første regelen, at det er da k-1 der nå. For vi bestemte oss for det å ta bare k-1 ledd der nå. Så da blir det minus, og her må vi ha parentes, k-1. Jo, men da tar vi og løser opp parentesen, så den Nilsen der, den er jo der nå, og så det er minus Christian,
minus Christian. Men så kommer da greia. Minus og minus gir pluss 1 der nå. Så det er da, kan vi se på det som en regnemessig huskeregel på hvorfor vi får n pluss 1 der nå. Altså, vi må legge til en pluss 1 der, som vi vil kalle det som en endeffekt. Endeffekt. Altså spørsmålet hva vi skal regne med. Slik at når vi har den to splitten som S og S naught av et totalt utfallsrom utgjør, og vi da får S-en går da fra Christian og opp til Nils, for det var det som var spørsmålet her. Antall element som ligger mellom Christian og Nils. Antall element som ligger mellom Christian og Nils. Det var det vi ønsker å finne. Jo, hvor mange element er det? Jo, det er Nils minus Christian pluss 1. Hvor kommer den pluss 1 fra? Jo, det er en effekt som da kommer tydeligere frem når vi faktisk bare regner litt på det her. Og i lys av at også minus og minus gir pluss, så kan vi ha det som en god huskeregel på hvorfor det blir nettopp sånn. Det var litt abstrakt. La oss ta et eksempel på antall seter på en idrettsstadion. På en fotballstadion er det nummererte seter. Er alle setene bortsett fra sete 33-94 opptatt? Så alle er opptatt bortsett fra her, men disse her er altså ledige. Hvor mange seter er ledige? Jo, det er jo alle setene mellom 33 og 97. Men hvor mange seter er det? Og nå kan vi kanskje gripe rett til intuisjonen, og det er bra å ha en intuisjon på slike ting. Men her i denne oppgaven er det også poenget at vi skal bruke den formalismen som vi nå har utviklet, slik at vi ser at okay, den formalismen kanskje stemmer også med intuisjonen. Og når det blir enda mer komplisert enn dette, så er det ikke så enkelt at alt sammen kan være intuitivt og basert på magefølelse, mens den formalismen og det maskineriet vi nå har utviklet, det kan gjøre at vi greier å håndtere mye mer kompliserte oppgaver. Så, la oss gå i gang. Svar. Vi må finne antall seter som er altså mellom Christian lik 33 og Nils lik 97. Ut fra telleregel 2, så vi henviser til den, så starter vi nå med formel først. Vær så snill, ikke gå rett på tall. Så vet vi at antall seter som er ledig er da Nils minus Christian pluss 1. Og allerede her får vi veldig mye poeng. Hold your horses. Ikke legg setting tall først. Først sett på bokstaver, og deretter setter vi inn tall. For da vet vi at Nilsen er 97, og Christian er 33, og så har vi den pluss 1, og da får vi 65. Ok, det stemte kanskje med intuisjonen din, men da ser vi også at intuisjon stemmer med maskineriet og formalismen som vi har utviklet. La oss oppsummere. Enkle telleregler som er hovedtema i denne videoen. Sammen med det viktige induksjonsprinsippet som det er viktig at dere har hørt om. Som sier at hvis vi har da en formel som er sann for n lik 1, det kan vi bare sjekke, bare ved å sette inn, og så ser vi at ok, den stemmer. Og så kommer induksjonssteget som sier at hvis den er generelt for en generell Sn, og hvis det impliserer at den også er sann for det neste steget Nils pluss 1, såkalt induksjonssteget, da har vi komplettert induksjonsprinsippet, og vi har bevist formelen vår generelt. Så snakker vi om komplementsetninga. Og komplementsetninga, den ser slik ut. Og vi vet jo nå hvordan den der kommer fra. Jo, da kan vi tenke da i termer av et Venn-diagram, sånn som dette her, da vi har S der og S nått utenfor, og omega er da den hele verdensbildet som vi ser på, som er i den firkanten. Så da har vi komplementsetningen. Så hadde vi telleregel 1, som var ganske enkel, men vi formaliserer den likevel, nemlig antall ledd mellom 1 og Nils, 1 Nils. Så den var grei. Telleregel nummer 2 var litt mer komplisert, for den hadde en litt sånn pluss 1-effekt, nemlig at antall tall mellom Christian og Nils er Christian minus Nils pluss 1. Så den pluss 1 her er viktig å huske på, og da har vi en veldig intuitiv regel som vi nå har formalisert.
Vi har en litt mindre intuitiv regel som vi også har formalisert. Og disse grunnfjellreglene her, de er godt å ha som knagger når vi nå skal gå videre i kombinatorikk.